I denne videoen da skal vi se på et verktøy som heter Perspective. Og dette er et ganske interessant verktøy. Og vi har tilgang til følgende knapper: avbryt, godkjenn, skjul alternativer, vis alternativer. Så har vi noe som heter Smart Filter. Her har vi Smart, White og Black, og det kommer jeg tilbake til. Og så har vi automatisk justering av perspektivet i bildet. Klikker på denne så vil SnapSpeed analysere bildet og justere perspektivet. Og la oss forsøke. Og da fikk vi dette resultatet. Det var et ganske interessant resultat. Men akkurat i dette tilfellet så synes jeg det ser litt rart ut. Så jeg skal da avbryte endringene og gå tilbake til verktøyet. Og da skal vi begynne å se på tilt først og fremst. Her kan vi tilte bildet opp. Da blir det sånn. Og når jeg slipper nå, så blir disse svarte feltene på kantene, de blir automatisk lagt inn, sånn som dette. Og det er fordi vi bruker Smart. Hvis jeg hadde brukt White, så blir det sånn. Black, da blir det sånn. Men Smart, det fungerer på denne måten. Drar jeg nedover, så gjør vi sånn som dette. Så her kan vi jobbe enda litt videre med linjene i dette bildet. Vi kan også dra mot høyre, da blir det sånn. Dra mot venstre, da blir det sånn. Jeg skal dra bitte litt mot venstre, tror jeg. I tillegg så har vi roter. Det er sånn, så da kan vi jobbe enda mer med disse linjene. Så har vi skaler. Skaler. Når jeg drar oppover, så skalerer vi ned. Når jeg drar nedover, så skalerer vi opp. Og så kan jeg skalere mot høyre, utvide, skalere mot venstre, trekke inn mot midten. Og helt til slutt så har vi fri skalering. Da kan jeg dra i denne her, og dra det akkurat sånn som jeg vil. Og da skal jeg bare prøve meg fram. Og mens jeg jobber nå, så ser jeg på disse linjene i huset. For å prøve å få et mest mulig beint bilde. Ok, noe sånt til dette synes jeg så bra ut. Og da klikker jeg godkjenn. Eller kan faktisk opp her først. Det var før, og det var etter. Og faktisk, jeg hadde ikke trodd det, men dette resultatet, det likte jeg. Så jeg klikker OK. Og da har vi kommet hertil. I neste video, da skal vi se på et verktøy som heter Expand.